prøvd, Jesse. Ja, se hvordan han snurrer karusell! Og setter den I krysset! Det kan ikke gjøres vakrere! Jesse! Roda forceert een doorbraak via het aanspeelpunt. Sicilia, Jesse sluit aan en hij verschoot. Lange passningen til GRC, som nu trekker inne ved bana. Skyt blir det ropt fra tribunen, og skuddet kjemper! Han leverer akkurat det publikum ber om, Edwin GRC! Jesse. Binnen toe, combinatie zoeken met Jensen. Hier is Jesse en in het zijde been. Hij zit erin. Hij zit erin. Het is 2-1 voor Roda. Er ging veel mis bij Edwin Jesse. Met deze ramp in de korte kruising. En zo staat in de thuisploeg op 2-1. En kun je gezien de laatste. Van dit hoofd trouwens op van Irak. Raka. Jesse, vader van de TSK. Jesse, gjør det! Og setter den I mål! Jesse! Den skåringen har vi sett før. Får ballen på kant. Setter fart. Inn. Og setter den opp I undertvellingen. Sender Ålesund I førre gang!
er Jesse med ballen. Mot Rastad. Skuddet. I mål! Og da kommer det. Og så går det på ny på dette skinnet på Ålesund. Jesse. Skal det bli den fjerde målgivende til Boli? Og det blir det! 4-1 til Ålesund. Jesse Fintover, ден пас на коли от Тахиан Фанко, 4 за ЦСКА.